Das ist so für Marie Ebsen. Ordet ditt. Solfrid Marie Jepsen, er det du ser? Kjære Jesus. Kjært barn. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Hva skal man si etter dette? Det er så herlig vitnesbyrd, det er så herlig å bare kjenne at det er liv. Det er ekte liv, det er sannhet, det er ikke noe tilgjorte, fine setninger som er på en måte nedskrivet. Og det er ekte liv, og er det noe folk kjenner igjen, så er det det som er ekte. Jeg selv har jo vokst opp mer eller mindre på bar. Som tenåring og oppover, så var det mye av den tiden som ikke var noe særlig bra. Og da var det sånn at du møtte så mye falske løfter, så mye falske mennesker. Og jeg møtte også dessverre en del falske kristne. De levde på en måte, og så når ingen så på, så var det på en annen måte, ikke sant? De hadde høy bekjennelse og lite frukt. Og er det noe mennesker der ute kjenner lukta av, så er det når folk ikke lever ekte og sant og rent. For det forventes av Guds folk at de faktisk skal være som Guds folk. At de skal være ekte vare. Ikke at de skal være perfekte, men at de skal være ærlige med livet sitt. At de skal være rett frem og ærlige og ikke pynte på fasaden, men rett og slett bare være rene av hjertet. Og da når du får disse vitnesbyrda hvor du bare hører at det er så ekte, så kjenner jeg at den dama kunne jeg tatt med meg til den puben. Hun kunne jeg tatt med meg dit. For da hadde sannheten kommet fram, og du hadde sett dette ekte vare. Folk lengter etter sannheten i dag. De leiter i det alternative. De leiter i forskjellige andre settinger av ting. De leiter etter sannheten. Og vi har den jo. Vi har den. Og det er jo så herlig å vite at vi faktisk er bærere av han som heter sannheten. Jeg er veien. Jeg er sannheten, og jeg er livet. Og det er så... Vi har så gode nyheter. Vi har så gode nyheter. Det er bare helt nydelig. Og det er... Åh, det har vært så sterkt. Bare møtet i går var... Åh, kjære Jesus. Og på formiddagen, eller på dagen, det var ut på dagen. Det ble i hvert fall så utrolig. Jeg har i hvert fall hatt det kjempefint. Det har liksom vært sånn der... Jeg kaller det for en festreise. Hvor Jesus bare rett og slett briljerer. Hvor han bare viser sin storhet. Og vi tenker, ja, men vi må jo ha masse store tegn og under og mirakler. Det er ikke det du vil ha. Det du vil ha er et møte med Jesus. Alt det andre, det er herlige frynsegoder. Men det møte med Jesus, det er det som er dette livet. Hvor du kjenner at det strømmer, at det er noe som ligger der. Og jeg har lyst til at vi skal dele den, og jeg vet ikke hvor vi ender den. Er det greit? Rett og slett. Vi skal først til Jesajas evangelium. Nå skal vi høre. Det er jo rene evangeliet, det er favoritten min. Jesaja kapittel 12. Overskriften min er lovsangen i Messias dager. Takk, Jesus. Det er altså hvor de ser fremover mot det som skal komme. Det er en profetisk hilsen. Og det står i Jesaja 12, fra vers 1, så står det: På den dagen skal du si, jeg takker deg, Herre, for du var vred på meg, men din vrede hørte opp, og du trøstet meg. Se, Gud er min frelse. Jeg er trygg og frykter ikke,
For Herren, Herren er min styrke og lovsang. Han ble meg til frelse. Og så kommer dette verset som jeg skal ha tak i. Dere skal øse vann med glede av frelsens kilder. Har du hørt på en sånn setning? Dere skal, ikke kanskje, ikke hvis du har vært flink og snill, eller hvis du har gjort alt riktig. Dere skal, det er herlig, øse. Ja, det er ikke bare å nippe til et lite vinglass. Nei, dere skal øse. Dere skal øse, det er ikke bare så vidt å snuse litt. Nei, men ikke om jeg liker. Det er å øse. Vann, det er jo et bilde på hans liv og denne kilden, ikke sant? Og denne frelsen er det å snakke om. Med glede, det snakket vi om i går, av frelsens kilde. Frelsens kilde. Og det å øse og øse og øse igjen og øse igjen. Dette her er ikke sånn, du skal en gang så skal du ta en øse, så skal du bare få en liten sånn der, sånn, og så er du ferdig. Nei, dere skal øse. Dette er en pågående, en sånn der tilbud og en mulighet til å bare øse og øse og øse. Dette er vår del, faktisk. Vi får lov å være med på det. Det er ikke bare sånn, å, øse, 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 øse. Det er, men Gud han sier, vær aktiv med. Dere skal øse. Og hva er det vi skal øse? Jo, frelsens kilder. Frelsens kilder. Ikke alt du skal og må og bør og burde og alt det greiene der sånn. Nei, det er av frelsens kilder. Frelse er en pågående prosess. Ja, du blir frelst og født på ny i det øyeblikket Jesus flytter inn. Dette her kan dere, men vi bare minner hverandre på. Da ble du frelst. Da ble du, men det var en, der ble du dratt opp av gjørma og plassert på Kristus. Og så er det sånn at denne frelsen kan du øse ut deg gjennom hele vandringen, helt til du kommer hjem. Det er en sånn kilde som du konstant kan øse og øse hele tiden. Det er et sånt liv som du bare kan tappe av når du kjenner alt er tomt og dødt. Så kan du gå til kilden, og så kan du kjenne at det er mer å øse. Det er mer å hente. Det er enda mer. Dette er den kilden som aldri går tom. Det er konstant. Og det er til alt du trenger. Hva trenger du i dag? Du kan få lov til å øse. Det er ikke bare litt forsiktig. Det er du kan øse. Du kan ta til deg av det du trenger. Og frelse. Ordet frelse, det er ordet soteria. Man har liksom disse her tingene. Men frelse, det betyr å sette tingene tilbake i sin opprinnelige tilstand. Betyr det ordet. Sånn i basis. Det betyr flere ting. Men det er rett og slett at du, liksom, kan du si, Adam og Eva var født perfekte. Så skar det seg. Sånn? Vi tar ikke den runden, for den er så kjedelig. Og så kommer Jesus. Og så blir du da plassert tilbake i den opprinnelige tilstanden. Det er frelse. Den frelsen er ikke den dagen du kommer til himmelen, men det er en pågående prosess som du kan få lov å øse ut og øse ut og øse ut med glede. Alt han har han gitt, sånn at du bare kan hente det. Men vi sitter passiv og sier, å Herre, velsign meg. Å Herre, velsign meg. Men sier, ja, men øs av meg. Ta av meg. Drikk av meg. Forsyn deg. Jeg er her. Jeg har gitt deg alt. Drikk. Ta imot. Ta det. For jeg har allerede gitt det. Jeg synes det er så sterkt hvordan disse bibelske bildene, det er jo mange av dem, hvordan det bare bruker disse sterke bildene om at det er mer, og så er det mer, og så er det enda mer, og så er det overflod av mer, og så er det bare enda mer, og når du tror det ikke er mer, og da er det enda dobbelt del. Og når du enda tenker at, ja, men nå er det, ja, men nok, nå er jeg nå, da er det med en gang, så er det, ja, men da tar vi enda litt til. Og så tar vi enda over der. Og vi blir jo så søkt blaute, så det går en. Du har hørt om dobbeltbekken, ikke sant? Hvordan det står at i begynnelsen så var han bare med tærne ute og tenkte, uiii, så deilig, jeg har vann på tærne. Men det er ikke det. Du skal jo helt uti. Du skal jo helt uti.
han sier, nei, mer. Mer. Ta ut den kilden av frelsen. Du står til knærne i kilden. Men kan du ikke like gjerne bare drukne deg? Vi skal jo dø med Kristus allikevel. Vi er dø med Kristus. Du kan like gjerne bare dukke helt under. Jeg har drivet og sagt det nå i noen dager. Jeg har sagt det. Og det kanskje enten så tar du det, eller så tar du det ikke. Men for meg så jobber det i meg, så jeg har ikke forstått det helt. Men jeg, allikevel så tenker jeg at jeg har lyst til å bare si den setningen som jeg nevnte det før i dag. Hjemme hos Ulf og Elin, at altså, hvordan kan du leve oppstandelseslivet hvis du ikke har dødd? I oppstandelseskraften. Denne oppstandelseskraften til fulle, den blir din til del jo mer du villig til å dø bort ifra ditt eget. Da kommer du over i en annen dimensjon hvor oppstandelseskraften veller fram igjen og igjen som en kilde til evig liv. Konstant kan man ha det her. Og jeg er så enig med Elin. Vi har en god Gud. Han er så enormt god. Herligheten. Normale mennesker hadde ikke tatt i meg med tang en gang, altså for å være sikker når den gangen jeg, før jeg kom til Jesus. Jeg var et svineri. Jeg stinka gris. Jeg var helt forferdelig. Jeg var helt ubrukelig. Jeg var ikke noe som noe hellig kunne tatt i. Jeg var som en vridd, brukt sånn der hanske som var helt ødelagt og forvrengt og brukt til alt mulig greier. Og så kommer Jesus. Hellige, rene Jesus. Himmelens Herre i all sin herlighet. Og så sier han, den vil jeg ha. Og så tar han handen sin, så bare putter han inn, og så fyller han den handsken, og så sier han, denne vil jeg ha. Jeg bare, det er det noe rart i at jeg elsker Jesus? Er det noe rart i at jeg vet at det er så ufortjent? Men det er så mye nåde, og det er alltid mer. Og jeg er fortsatt under ombygging, og det er du også. For vi øser av frelsens kilde. Vi forstår stykkevis og delt. Vi forstår litt mer for hver dag. Og jo mer vi forstår, jo mer skjønner vi at vi ikke forstår noen ting. Fordi at han er så vidunderlig. At uansett hvor nær du kommer, så vil du alltid se mer. Og uansett hvor mye du skuer inn i hans skjønnhet, så vil du alltid, alltid ønske å skue mer. Han metter min sjel. Det er det eneste som metter min sjel. Men det har en bivirkning å gå med Jesus. Du blir evig tørst. For du tørster og lengter hjemme mer. Og så, ja, men du fikk jo i går. Ja, og så, jeg må ha mer. Herligheten, når jeg ble fylt med den hellige ånd og ild, så var jeg var jo sausa, jeg kunne ikke stå på mine bein i 3 uker omtrent, jeg var jo helt vill, og det var jo sånn, og så begynte det å dabbe litt, vet du, og så sier jeg, jeg må ha mer. Nei, men du fikk jo, du må du slutte, du har jo fått det. Jeg må ha mer. Ja, men du har jo fått det, så jeg hjelper ikke, jeg må ha mer. Og så, det var den her evige, ikke som et jag, men som en sånn lengsel etter å øse, hente opp ifra han hele tiden, for jeg vet at vi klarer ikke dette selv. Vi gjør ikke det. Og du vet om den tørsteste plassen du kan finne er når du vasser rundt i ørken. Men i ørkenen er det stedet du finner ild. Der møter du Herrenes Herre. Og han møter deg med en sånn utrolig kraft og en sånn utrolig et nærvær. Mange tenker, jeg er på ørkenvandring, det er så fælt. Åh, ja, Gud har ført meg ut i ørkenen, så fælt. Vet du hva, det er ikke fælt i det hele tatt, for ørkenen er et hellig sted. Det er et hellig sted der Guds kraft åpenbares. Så slutt å klag. Sett deg ned i ørkenen og vent på at Gud skal komme med sin tornebusk. Og bare vit at han har fått deg dit, fordi han ønsker å ha deg for seg selv, for at du skal se hans herlighet. Hvordan han kan føre deg opp og ut av det, og til det ene kildevellet etter det andre, så kan han føre deg igjen og igjen og igjen. Det er sånn Jesus er. Tenk deg om når du tenker på Bibelen. Hva skjedde i ørkenen? Hvor mye tegn, under og mirakler så du i ørkenen? Masse.
Gud åpenbarte seg i ild. Gud åpenbarte seg i kraft. Gud viste sin herlighet der, midt i ørkenvandringen til Israels folk. Ingen var sultne. Ingen var tørste. Han ga absolutt alt. Enda de sutra og surmula ute i ørkenen der i 40 år, så kom vår himmelske pappa og ga dem overflod etter overflod etter overflod etter overflod. Han viste sin storhet og sin herlighet der, midt i ørkenen. Og de sutra, men Gud han fortsatte å vise. De bare kunne øse likevel, så kunne de bare øse ut av hans godhet og hans allmakt. Ja, det tok litt lengre tid da. Det gjorde jo det. Men du, verden, og Gud var nådig. Halleluja. De store tingene skjer når du er der hvor det ikke er så veldig mye show, og så veldig mye hyggelig, og så mye fint. Det er en invitasjon ifra himmelens Herre til å gå til han som er kilden og møte han på en helt spesiell måte. Jeg synes det er helt nydelig. Og så skal vi, jeg må lese litt til da, skal vi se. Så jeg bare vet hvor jeg er. Skal vi se. Ja, fortsatt Jesaja. Kapittel 44. Vi kan ta fra vers 1. Takk, Jesus. Du er så god. Så det, men hør nå, Jakob, min tjener, og Israel, som jeg har utvalgt. Tenker du, jeg heter ikke Jakob? Ja, men det gjelder deg. Du er utvalgt, skjønner du. Så sier Herren som skapte deg, og dannet deg fra mors liv, som hjelper deg. Frykt ikke, min tjener Jakob, Jesuren, som jeg har utvalgt. Og så kommer det her. For jeg vil, Gud altså, han vil. Jeg vil øse vann over det tørste, og strømmer over det tørre. Jeg vil utgyde min ånd over din ett, og min velsignelse over din etterslekt. Halleluja! Vi kunne fortsatt å lese gjennom her, men jeg kan jo ikke kjære Gud, Guds ord er altså så, jeg vet ikke om du kan kjenne noen ganger, for meg så fyller munnen min på sånn, jeg må smake på hver bokstav, jeg tenker, det er så rikt, det er så fullt av alt du trenger, hvis du bare, jeg kan ikke bare lese sånn, altså det, da får du ikke med deg maten. Hva er det han sier? Hva er det? Det er Gud som sier. Og vi sier, ja, jeg vil ha mer, jeg vil ha mer, jeg vil ha mer, jeg vil ha mer. Men så sier Gud, jeg vil. Og når han vil noe, hva skjer da? Kjære Gud, jeg vil øse. Og hvordan er det når Gud tar sin øse? Tenker du sitter her med en lille pingeløsa di og tenker du skal da ha litt, og så kommer Gud med den og bare øser ut så du blir helt bedøvd. Altså, Guds måte er bare så overveldende langt, du får lov til å være med i det her. Det forundrer meg. Det var ingen som fortalte meg at det skulle være sånn da jeg, før jeg ble kristen og sånn. Ingen som fortalte, hadde jeg visst det? Kjære Gud. Hadde jeg visst hvor rikt livet var, hvor mye Gud har, og hvordan jeg kan få lov til å bare ta ut av dette livet i frelsen, at det ikke bare, jeg har frelst en gang i ditt. Altså, det er ikke bare en dato. Det er fødselsdatoen. Og så kommer livet med Kristus. Vi skal leve. Vi skal ikke bare sitte her på venterom og vente på å komme til himmelen. Det er ikke det som er meningen. Det venterom er jo gørre, kjære. Det er ikke ordentlig lesestoff der engang. Det er jo, det er meningen at du skal leve. Du skal vokse. Du skal spire. Du skal gro. Du skal multiplisere. Sånn er Gud. Sånn er Gud. Han tenker at dette er liksom ikke bare sånn, ja, det er frelse. Jeg bare klorer meg inn over kanten, liksom så vidt det er at jeg kommer inn til himmelen. Det er jo ikke det som er saken. Du er frelst.
frelst til et liv. Som så spennende. Som så spennende. Jeg så heldig at jeg får lov av nyfreste rundt meg. Og jeg skal si, det holder deg våken. Og jeg har ungdommer rundt meg. Og jeg... Og det holder deg i hvert fall våken. Men i hvert fall... Og de har så mye spørsmål. De har så mye... De har så mye sånne ting, for de tar ikke ting for godt. Ja, men det er ikke sånn, ja. Jo da, nei, for det, sånn er det bare. Nei, det går ikke an å si det til folk. Fordi at de, hvorfor det? Hvorfor sånn? Hvorfor slik? Så da må du være kjent til skriften. Og vite hva sier Gud om saken. Og i denne, kan du si, så som den tidsalderen vi lever i nå, så er det veldig mye spørsmål. Det er mye spørsmål. Når jeg er ute blant folk, blant nyfrelste, folk som er på vei til å bli frelst, og ungdommer spesielt da, som lever i en veldig sånn verden hvor alt er lov, og alt er, vi lever jo egentlig i et Sodoma og Gomorra. Vi gjør jo det. Og disse spørsmålene kommer, og jeg skal si, da må jeg jammen av øra på spiss, altså, for å høre hva Gud sier, for å kunne komme med visdom inn. Men det du må se er det at de også lengter etter sannheten. Og de spør meg om sånne ting, for eksempel, Solfrid, finnes et helvete? Ja, men det er jo ikke populært, du kan jo ikke forkynne det, det er ikke lov det. Gud kan da ikke sende mennesker til helvete. Jeg skal fortelle, han gjør ikke det. Gud sender ingen dit, han. Ja, du sier nå, det er Solfrid. Ja, vet du, helvete ble aldri laget for mennesker. Det er laget for djevelen og hans demoner. Han kan få lov å flytte inn helt alene. Det er ikke laget for mennesker i det hele tatt. Ingen menneske blir sendt dit. Mennesker velger. Hvilken adresse de skal tilbringe evigheten. Og hvis de ikke vet at de har et valg, så blir de lei dit uten å vite at det er to utganger av livet. Men man kan ikke preke om sånne folk, blir jo redde. Ja, og så folk på pubber og streder og gater, de vet veldig godt at det finnes et helvete. Trenger ikke å være redd å snakke om det. Jeg spør mange ganger, så hvis de spør meg, så sier jeg, ok, hva tror du? Tror du det finnes? Ja. De tror mer på det enn vi. Og det er... Men uansett da, så har du dette her med å øse fra frelsens kilder. Det er bare så herlig. Jeg har lyst til å fortelle om en av de nyfreste som jeg har. Jeg har mye rare folk i... Jeg vet ikke hvorfor det, men... Folk er rare. Men i hvert fall, jeg har en, og jeg får lov til å snakke om han. Altså, han synes det er moro hvis jeg nevner det, hvis han ser på noe som jeg har sagt, og sier, åh, nå snakker han meg igjen. Så det er, han synes det er artig. Men han, denne karen, han har jo da vært enkemann i en del år. Satt igjen med en jente på, jeg tror det var rundt 10 år, gjennom mammaen hennes døde. Så han har prøvd å oppdra henne alene. Musiker med det nattlivet som det medfører på når man lever verdslig. I det hele tatt, han møtte egentlig Jesus radikalt. Og det er ikke sånn radikalt som dere tenker. Han på et tidspunkt av livet så var han så deprimert at han hadde tenkt å ta livet av seg. Så han satt i bilen, og så sier han plutselig at for da var det noe med den barnetrua. Så han sier at, ok, hvis du finnes. Plutselig så ser han Jesus på utsiden av bilen. Og Jesus redda livet hans. Men han begynte å skulle fortelle folk, og det var ikke noen til å ta vare på noen disippelgjør han på noe som helst vis. Så til slutt så tenkte han, ja, ja. Og så bare levde han livet sitt som om han ikke hadde hatt en berøring med Jesus, men han hadde dette minnet hele tiden. Og så går tida for Gud, han utvelger seg sine. Og plutselig en dag... Så ser jeg muligheten da, til å dra på et sted og være lydig med Jesus. Så jeg drar, jeg møter denne mannen, og han, og dette var jo på et utested, og drive og be for folk på utested, det er ikke akkurat aktuelt, for det er vel en fordel mange ganger at du får snakke med dem.
Så i hvert fall sier jeg avtaler og vi skal drikke en kopp kaffe på et offentlig sted, møtes. Og lang historie kort, den vandringen, så han blir jo da frelst. Men han blir ikke sånn, halleluja! Han blir ikke sånn. Jeg skjønner ikke hvorfor, hvorfor kan man ikke lage sånne avleggere som ligner litt på en? Kunne være greit, jeg visste for liksom, tenker jeg, men skal du ikke si et halleluja snart da? Er du ikke? Nei. Men i hvert fall, så jeg har liksom egentlig tenkt, ja, han var litt umulig, egentlig. Han hadde så mye, en mann med så mye alternative bøker i huset. Nei, det er verden, sånn at jeg vant deg damer som dere holdt på med det greiene der. Men det, altså, han hadde så mye sånne bøker. Astrologi, og jeg vet ikke alt mye. Det var drømmefangere, og det var steiner, og det var et sånn healer-opplegg, og det var så mye greier. Og han hadde jo, nå var jo da datteren hans eldre, hun var jo 17 på dette tidspunktet der, og hun hadde jo masse av dette, for han hadde dyttet dette på hender, så dette hjemmet var jo fullt av det. Og jeg prøver å si til han det at, ja, men du skjønner at nå må dette ut. Ja. Nei. Vi må ikke snakke om, skal vi ikke nå ut med rundt? Vi må ikke begynne om å ikke være så fanatisk da. Går ikke an. Og jeg tenkte, kjære Jesus, tenkte jeg. Og jeg var der og jeg så på disse tingene og tenkte, åh. Og datteren ble jo mirakuløst, herlig, frelst. Så det sang etter på et møte. Og så sier jeg til deg, nå må du kaste ut den drømmefangeren du har over senga di. Nei, det skulle jeg ikke. Og etter en stund da, så var det sånn, ja, du mener vel at jeg ikke skal holde på med yoga heller? Ja, det mener jeg. Få det ut. Ja, men jeg har alltid holdt på med det, det er trim. Ja, det bryr jeg meg ikke noe om, så det virker ikke allikevel. Slutt. Men du vet, de tviholdt på ting, og så tenkte jeg. Da bruker vi det sterkeste våpen vi har. Bønn. Og så venter vi. Og det som er så nydelig er denne her, å kunne få lov å se hvordan frelsen arbeidet i han og i datteren. Hvordan Jesus er fullt ut i stand til å oppdra sine. Når du bare er der og støtter og ber. Han tar ansvar. Og dette er jo nå litt over 2 år siden. Og jeg kunne med forundring se hvordan frelsen forvandlet han mer og mer sakte, men sikkert. Og så husker jeg det at, for han var jo, jeg må jo fortelle det der, jeg husker ikke, kan hende jeg nevnte det siste jeg var her, men det gjør ingenting, det var så godt å høre det. Så, for han var jo ikke tann. Altså, han var jo ikke helliggjort. Han var ikke noe fint, prektig kristen av noe som er slags, selv om han var frelst og født på ny. Og jeg introduserte han jo da for mine venner, ikke sant? Se, nyfrelst, herlig, ikke sant? Se, nå må du fortelle. Fortelle liksom, hva du har opplevd med Jesus. Og han elsket å fortelle hva han hadde opplevd med Jesus, men det var jo krydret med all verdens rare ord. De ordene passer ikke i en kirke. Og jeg tenkte, Guruland, er du helt sikker på at du er frelst? Tenkte jeg, det er for de ordene der. Jeg tenkte, du må jo skjønne det at du kan ikke blande de ordene inn i mens du vitner om at du har møtt Jesus. Og han vet, å, la ut og med diverse krydder. Og jeg tenkte, å, kjære Gud. Men vi lot han få lov. Og jeg tenkte, Jesus, hjelp meg. Visdom. Men frelsen arbeidet igjen. Så kom jeg litt igjen, fordi at Jesus sa jeg skulle være presten hans, så jeg har jo prøvd å være det da. Så kom jeg litt igjen, og så sitter han i sofaen litt lenger. Nei, du Solfrid, altså har du hørt så fælt folk driver av banner? Det er jo helt grusomt. At folk banner, folk kan jo ikke snakke engang. Og jeg tenkte, hva har skjedd med deg? Jeg sier, jeg kan jo ikke se på TV engang, jeg sa, for de banner jo der også. Og så har jeg folk som kommer på besøk, kan de ikke slutte å banne? De må jo skjønne, de kan jo ikke snakke, disse folka. Det var frelsens kraft, korsets kraft som arbeidet i livet hans. Så dette skjedde fordi han var gjenstand for bønn, og ikke en pekefinger. Og jeg hadde lyst til å dytte den pekefingeren opp i nesa på noen ganger, så jeg skal bare si det. Men jeg følte akkurat som Jesus bare bandt den bakpå der, og jeg tenkte... Og jeg synes det gikk så tregt. Jeg synes det var så... Og så var han der, og når jeg kom, ikke sant, så så jeg barskapet hans. Jeg sa ingenting. Men jeg så jo det barskapet. Og jeg tenkte, ja.
kjære Jesus, hvordan i all verdens stand skal dette gå? Jo da, ettersom månedene gikk, vet du, så kom jeg, så var barskapet tommere og tommere og tommere og tommere. Tenkte jeg, har du drekket det? Eller? Nei. Da viser det seg det at han har kontakt med et annet kristent menneske, som også hadde da hjelpet han, som hadde vært inne og bedt og gitt en råd. Så han hadde jo helt ut alt sammen. Rett i vasken. Ja. Og det, så han hadde det for å tenke, ja, men trenger jo ikke det mer jeg. Nei. Det er jo ikke noe. Og du vet du, bare frelsen. Bare frelsen. Frelsens kilder. Vi må ha tiltro når mennesker kommer til Gud, at Jesus faktisk arbeider i dem. Og så sier han til meg det da, og det er jeg mye, fordi at jeg ser hva Jesus gjør, ikke sant? Så sier han til meg det at jo, for dette var jo da på vårparten. Ja, da hadde han jo døpt seg jo da. For han måtte jo bli døpt også. Og det var Solfrid, du må døpe meg. Ja da, jeg skulle døpe den. Ja da, vi fikk da tredden ned i bassenget og opp igjen, og han var så lykkelig. Det var fantastisk. Og da tenkte jeg, nå er det vel i orden? Ja, nei, så presterer han å sitte i sofaen, avslappet. Ja, du vet at etter sommeren, så når jeg klipper plen, da kommer jeg til å ta meg en øl, altså. Og jeg tenkte, nei, jeg har jo ikke skjønt noen ting. Kjære tid, liksom det. Ikke dette, det var jo ikke en sånn som driver og drekker så mye, men det var sånn, ja, men jeg tar meg en pils, jeg synes det er godt, da. Sola skinner og har kløpt plen og sitter tettet seg ned på terrassen og tar en øl, liksom. Jeg bare tenkte, kjære Gud, ja. Og så ser jeg, ja, og jeg hadde, og pekefingeren var på, den var på vei opp, altså jeg tenkte, halleluja. Ja. Ja. Så tenkte jeg, så akkurat sånn Helligånden bare sa, vent. Vent. Så i samme samtalen så sier han dette. Ja, jeg hadde en kamerat på besøk her om dagen, og han hadde med seg en halv liter, hadde med seg noe øl, og sånn, og jeg smakte på det, det smakte helt grusomt. Ja, så smakte det grusomt. Ja, det smaker jo helt forferdelig, Solfrid. Og jeg bare, sier du det, ja? Ja, så. Ja, du aner ikke hvor fælt det smaker. Jeg skjønner ikke, du kan drikke dette greiene der. Han har nettopp sittet og sagt at han skal ta seg en øl, for han koser seg med det på. Så sier jeg dette, ja, hvordan er det med denne grasskløppingen av de fremover? Nei, jeg tror jeg dropper igjen. Det smaker jo helt forferdelig. Altså, det er noe med at det er en pågående frelse. Du blir født på ny, og så skjer det noe i denne prosessen som gjør at man vokser. Og da er det Jesus, det er ikke budet, du skal ikke, må ikke. Det er ikke den, det er Jesus kjærlighet som arbeider innenfra og ut. Som setter mennesker i fri, og det er deres valg og deres frie vilje. Og så gikk det litt av stund til, og så var det et menneske som ønsket å hjelpe litt ekstra mye. Som hadde et par pekefingre og 3, 2, 12. Og begynte å si, ni. Og dermed så merket jeg at han begynte å trekke seg tilbake. Plutselig så hørte jeg litt sånn halve banneord. Og, ja, nå vet du, jeg er ikke sikker på om denne Bibelen er helt... Hva religion og religiøsitet og den der pekefingeren gjør med å stjæle gleden og frelsen ifra mennesker. Vi må stole på at frelsen arbeider. Jesus er i stand til å sette mennesker. Vi tar litt tid, men vi må være tålmodige. Nei, det er en kraft. En hellig ild. En hellig ild. For han er hellig. Han er ren. Guds frykten kommer tilbake da. Helligheten kommer tilbake da. Den her, for jeg sier at jeg tør ikke å gå, men jeg tør ikke å la være. Og mye av det er for at jeg er så nysgjerrig at jeg er redd for å gå glipp av det han gjør. Halleluja. Han er ikke en streng arbeidsgiver. Det er ikke det han er. Gud er og
jeg må bare lese helt til slutt, for jeg lover å lese litt bare sånn helt til slutt. Nå jeg har ikke peilet mye klokka her, og det håper jeg ikke du vet heller. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Åpenbaringen. Jeg hadde bare lest det flere ganger i det siste, og jeg bare kjenner, hvilken Gud vi har. Og det står så mye, jeg er ikke så veldig flink med dette med åpenbaringen. Jeg har ikke liksom de store åpenbaringer over åpenbaringen. Ja, noe sånt. Men jeg elsker å se disse glimtene av hvem han er. Jesus har beskrivet det. Men her da, i åpenbaringsboken, kapittel 4, så synes jeg det er så utrolig vakkert. Jeg har lyst til å rygge tilbake i kapittel 3 fra vers 20. Og Jesus han sier, se, da må du åpne øya. Jeg står for døren og banker. Dette er ikke bare frelse vi snakker om nå. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham og holde nadvær med ham og han med meg. Den som seirer, han vil jeg gi og sitte med meg på min trone, liksom jeg også har seiret og har satt meg med min far på hans trone. Den som har øre, han hører hva ånden sier til menigheten. Så er vi i kapittel 4. Deretter så jeg og se, en dør var åpnet i himmelen. Og den første røsten som jeg hadde hørt, talte til meg som en basun og sa, kom opp her, og jeg vil vise deg det som skal skje etter dette. Straks blir jeg rykket bort i ånden, og se, en trone var satt i himmelen, og det satt en på tronen. Vår Gud er så hellig. Han som satt der var å se til som jaspistein og sardestein. Og rundt tronen var det en regnbue som en smaragd å se til. Rundt omkring tronen var det 24 troner, og på tronene satt det 24 eldste kledd i hvite klær med kroner av gull på sine hoder. Fra tronen går det ut lyn og røster og tordendrøm, og sju ildfakler brenner foran tronen. Det er de sju Guds ånder. Og foran tronen er det liksom et glasshav likt krystall. Og midt for tronen og omkring den er det fire livsvesener fulle av øyne foran og bak. Og så beskrives disse livsvesene. Men jeg skal hoppe over til kapittel 5. Og jeg så at han som satt på tronen hadde en bokrull i sin høyre hand. Det var skrevet både inni den og utenpå, og den var forseglet med sju seil. Og jeg så en mektig engel som ropte med høy røst, hvem er verdig til å åpne boken og bryte seilene på den? Og det var ingen i himmelen eller på jorden eller under jorden som kunne åpne boken eller se den. Da gråt jeg sårt, fordi ingen var funnet verdig til å åpne boken eller se den. Men en av de eldste sier til meg, gråt ikke. Se, løven av Judas stamme, Davids rot, har seiret. Han kan åpne boken og de sju seilene på den. Og jeg så og se, midt imellom tronen og de fire livsvesene og de eldste, sto det et lam. Like som det hadde vært slaktet, og det hadde sju horn og sju øyne, og det er de sju Guds ånder som er sendt ut over hele jorden. Og lammet kom bort til han som satt på tronen og tok boken av hans høyre hånd. Og da det tok boken, falt de fire livsvesener og de 24 eldste ned for lammet. Kjære Jesus. Hver av dem hadde en harpe og gullskåle full av røkelse.
Det er de helliges bønner. Og du synger en ny sang og sier, verdig er du til å ta imot boken og åpne seilene på den, fordi du ble slaktet og med ditt blod kjøpte oss til Gud og hver stamme og hver tunge og hvert folk og ett. Verdig er lammet. Verdig er han som ble slaktet. Han kjøpte oss med sitt dyrebare blod for å gi oss et liv i overflod som ligner på det himmelske. Det står Guds rike er inni dere. Guds rike består av kraft. Guds rike består av hans type liv. Hans type liv er ild. Hans type liv er brennende hjerter. Hans type liv er ikke lunkenhet. Hans type liv er glede, rettferdighet og fred i den hellige ånd. Hans type liv. Og jeg tenker, bare litt av Guds rike kan lekke ut av oss. Så vil vi berøre en hel verden. Fader vår, så står det, komme ditt rike. Skjer din vilje, som i himmelen, så og på jorden. Hva er hans vilje? Han sier, der dere går, forkynn, himmelenes rike er kommet nær. Det står faktisk, hvis du ser på engelsk, hvis du kan engelsk, så står det, the kingdom of heaven is at hand, or is at your fingertips. Altså, kongeriket er i dine hender, er rett ved fingertuppene dine. Det er så nære, at det er til og med inni deg. Det er bare å strekke seg ut og si, Herre, jeg tørster. Gi meg av dette vannet, gi meg av det frelsens kilder, gi meg av det, så jeg har til å gi til de andre. Overflod, ånd, ild, glede, fred, frukt, alt som Bibelen kommer. Og enda er det bare mer og mer og mer. Og til min store skrekk, så ser jeg at mesteparten av Guds folk vil ikke ha det. De er fornøyd. De er fornøyd. Du må ikke komme her og mase Solfrid. Jeg har det så greit. Jeg kommer jo inn i himmelen. Det er jo fint nå, ikke mas. Men min jobb som evangelist er å fortelle deg at mennesker dør der ute. Mennesker dør der ute, og Gud venter på oss. For vi er bærere av hans nærvær. Vi er bærere av himmelens rike. Det er meningen at vi skal besmitte uansett hvor du setter foten din på. Dette er kraft, dette er løfter. Mennesker dør, og Jesus kommer snart. Jeg skal ikke skremme deg. Men det er noe. Tida renner ut, og vi kjenner det. Du trenger den hellige. Ja, men jeg er fint. Ja da, men du trenger mer. Jeg trenger alltid mer. Du trenger alltid mer. Hver eneste dag kan vi komme til han og drikke. Hver dag. Hver dag. Og det som skjer mange ganger når folk blir fylt med en hellig ånd, så jammen så spretter en diagnose eller tre også. For når du blir fylt med legen selv. Legen over alle leger. Overlegen lege. Når han kommer og fyller, å Jesus, du som fyller alltid alle, den sangen jeg igjen og igjen og igjen, rett før jeg ble døpt i Helligånd og ild. Den sangen, det var min bønn. Jeg sang den igjen og igjen og igjen og igjen og igjen. Jeg sang den som en bønn til min frelser. Og jammen så kom han. Og han er her. Han er den samme. Han har ikke forandret seg. Hvor tørst er du? Hvor tørst er du? På å bli berørt av en levende Gud og satt i brand igjen. Gjenopptenn. La ilden brenne. Ha fyr på lampa. Hjelper ikke om du har lampe og olje og vek og alt mulig, hvis ikke du har satt fyr på den. Det er da du lyser for en hel verden. Halleluja. Hei, Jesus. Takk, Jesus. Så spørs det deg, hvor mye tørster du? Jesus tvinger ingen.
Men han står og tilbyr. Han står og han sier, den som tørster, han kommer. Den som tørster. Jeg kan ikke gi deg det her. Jeg vet at når vi ber for og med hverandre, så er det et kontaktpunkt for tro. Men det er bare Jesus. Det er bare Jesus. Og han skal ha all ære i all evighet. Verdig er du. Verdig er lammet. Verdig er han. Han er den eneste som kan åpne det seilet som har ditt navn på. Med ditt liv. Han er den eneste som kan åpne opp alt det her. Sånn at den planen som han har over livet ditt, den kommer i full blomst. Lammet er verdig. Jesus Kristus er verdig. Den salvede. Og bare så du vet det, Kristus er ikke etternavnet hans, det er titelen hans. Den salvede. Salva med olje. Salva. Han, Herrens ånd, er over ham. For han er salva. Og han bor i deg. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Det er ikke meningen at du skal hause deg opp i en sånn der Jesus, gi meg. Men jeg vil at du skal la denne tørsten få lov å vokse i deg. Jeg vil at du skal la dette bare bruse, bare komme der. Og kanskje du blir litt rar. For den hellige ånd er som vin. Og han inviterer deg inn i vinhuset. Og hvis du får mye himmelsk vin, så kan du risikere å bli litt glad. Og litt lystig. Og litt berørt. Og takk og lov for det. Ja, du vet det er på tide å reise seg nå. Snakke med Jesus. Vi skal be for og med hverandre. Vi skal ikke hause opp noe som helst, for det hjelper ingen verdens ting. Det må være ekte. Det må være ditt rop som møter hans rop. Det må være hjerte til hjerte, ånd til ånd. Du kobler deg på den himmelske kanalen i en enda større grad og sier, Herre, jeg har hørt dem si at det er mer. Gi meg mer. Øs utover mitt tørre land. Det er tørt, Herre Jesus. Kan du ta øs av det og øse utover mitt liv? Så det bærer frukt. Så det blir frodig. Jeg kan ikke overtale deg, men jeg anbefaler deg på det sterkeste. Vi trenger mer. Vi trenger mer. Jesus. Takk. Jesus. Kan vi ikke bare tilbe Jesus litt? Se, jeg står for døren og banker. Du som tørster og lengter etter det levende vann. Jeg som er øst ut av min kilde. En kilde som aldri blir tom. Jeg står her og jeg venter på deg. Jeg lengter etter å øse inn i deg. Slik at du må lov å strømme ut. En kilde så stor og givende som mennesken får bli berørt av det som kommer ut av ditt indre. I det mann.
Hvorfor er du redd? Hvorfor er du redd når jeg kaller? Hvorfor trekker du deg tilbake når jeg står der og har rakt ut min hånd til deg? Jeg bryr meg ikke om hva du kan. Det eneste jeg ser er etter ditt hjerte. Å, ditt bankende hjerte. Å, kom frem, mitt barn. La meg gi deg det. Det som du innerst inne lengter etter. Men så lar du en menneskefrykt komme i veien. La den menneskefrykten gå. Å, kom frem og legg ditt liv på alteret. Og jeg skal fylle deg med din hellige ånds kraft og ild. Og du skal aldri mer bli den samme som du var i fordum. Men se, jeg skaper noe nytt i ditt indre. Ola beri bibe deda, mosantanigen i bini nana. Levitindi kiri tidi biri baga. Shundu undu shundu rududu joilor gunno noma. Å, har aldri sagt at alle dagen er like. Men du får denne kraftkilden, så hjelper den deg fremover til å strekke deg videre frem. At det er noe som ligger fremme som er enda større enn det du har opplevd inntil nå. Så frykt ikke menneskene, frykt ikke det du ser rundt deg. Men kom frem og legg ditt liv der, og jeg skal løse, øse, øse over deg. Min vann og min ild, og du skal få te etter meg et nytt liv. Et liv som blomster frem i meg. Takk, Jesus. Halleluja. Takk, Jesus. Skikkelig. Takk, Jesus. Lov rått oss i takk, Jesus. Kan vi alle stå? Jesus fortjener vår tilbedelse, vår lovprisning. Og jeg tror at i tilbedelse og lovprisning av han, sånn som han er, så kan han forløse sin kraft over deg totalt. Hvis du kjenner for å komme frem, så gjør det, fordi at det er en lydighetshandling. Men vær i tilbedelse. Jesu navn. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Herre. Jesus. Tilbe ham.